Hallo alle sammen og velkommen tilbake til en ny video på Alarcho sin kanal. Yes, i dag så tenkte jeg at vi skulle gjøre noe litt utenom spill, gaming. Så det ser det superfint her ute, og derfor så tenkte jeg at jeg skulle sette meg ut på verandaen og lage en bitte liten informasjonsvideo om at jeg skal ha en Q&A på Alarcho sin kanal. Så jeg skal fortsette noen mandager til, selv om han er tilbake, og fortsette å hjelpe han. Så jeg skal ha en Q&A nå, så jeg skal neste mandag så skal jeg svare på noen av spørsmålene dere kan stille i kommentarfeltet her. Så hvis dere ønsker å stille spørsmål til meg altså, så kan jeg svare på noen av de til neste mandag. Så kommenter nedenfor hva et eller annet du lurer på, eller sånn, så skal jeg svare på en liten del av kommentarene da. Så det kommer en liten video til neste uke der jeg svarer på noen av kommentarene. Så det var egentlig bare det jeg hadde å si. Husk å like videoen, så blir Kåvar glad, og det selv jeg. Så jeg håper dere likte videoen. Så snakkes vi. Ha det bra.